Velkommen tilbake til kommentatorbordet på Escape. Vi er klare for runde fire, og vi har Thomas Madland og Robert Rønning i coverageområdet. Vi setter direkte over til dem. Dette her kommer til å bli stas, tenker jeg. Thomas Madland, tidligere mye Bant Eldrazi og litt rødgrønn Titan og litt forskjellig. Her spiller mye rart Madland, og apropos mye rart, i dag er han på Monoblå Delvir. Det er han. Ja. En dekk som ikke har skytt så mye spill tidligere. Har ikke det, altså. Han plukket han vel opp etter han så Jacob Wilson spille han på stream. Ja, ja. Det er absolutt fint å la seg inspirere av Jacob Wilson. Veldig solid Magic-spiller det. Absolutt. Vi kan jo sette over til bordet, så ser vi hva vi har å jobbe med her. Robert på sin side, han er på litt, ikke like spicy, men utrolig kraftig dekk. Ja. I blågrønn infekt, powerhouse i Modern. Madland er i gang on the play her og starter med en Serum Vision. Det blir spennende å se hvordan det her spiller seg ut. Vi skal kikke litt nærmere på listene etter hvert som matchen utfolder seg, men det er ingen store overraskelser i Roberts liste. Dette er den blågrønne infekten de aller fleste av oss kjenner og ja, enten elsker eller hater, avhengig av hvem du snakker med. Jitaxian Probe her nå for Robert ser en god porsjon land for Thomas, og en probe og en Vapor Snag. Det er da litt dumt for Thomas som ikke har en trussel selv. Jeg tror han skulle ønske å ha haft en Delver nå. Har nok keepet litt basert på den Serum Vision, og så er ikke akkurat hvordan Scryen han sendte opp med å bli, men håper vi sikkert å trekke seg inn i en trussel ganske snart. Han spiller da 4 Delver, 4 Thing in the Ice, 4 Snapcaster, 2 Vendilion Click. I hvert fall Delveren er... De er ok i matchupen, de kan blokke alle dyra, ja. Og Impmont Nexus, som er viktig. Thing in the Ice kan jo bounce alt, så jeg tror han vil ha ett av de dyra ganske fort. Ja. Ser jeg at Robert her, han har en Glistener Elf her. Og så ser vi Thomas, vet du, han trekker akkurat det han trenger. Ja, nei, det er better lucky than good, er det noe som heter. Madland er ikke en dårlig spiller, han altså. Noen ganger så skal han ha flaksen med seg. Må det for å vinne i turnering. Ja, spiller til og med ting i riktig rekkefølge her, åpner med ting, og har nå en probe, tikker ned en counter, og ser på godsakene bort hos Robert. Her har vi en Pendlehaven, 2 Fetchland, nok en Glistener Elf, en Spellpierce og en Groundswell. Så det er ikke så mye pump å hente ennå. Nei. Men han har nok en trussel, og han har counter magic for å beskytte. Ja. Counter Magic'en gjør ikke så mye, og hvis han spiller begge truslene til bordet nå, som jeg tror han bør for å begynne å få en infektskade, ja. Så vil Thing in the Ice til slutt bounce dem. Ja. Så spørsmålet er hvor langt ned på life total Robert går færre Thing in the Ice flipper. Da er han nede på 2 tur, ja, mer en gang etter en flipper, så det skal ikke så mye til færre Madland kan tryne. Nei. Robert åpner med en probe. Jeg ser kun en Serum Vision som det nyeste kortet han ikke kjente fra før. Legger nå en Pendlehaven. Dette blir en viktig balansegang for Thomas Madland. For hvis han blokker med Thing in the Ice, så tar han bort av klokka si. Han gjør etter det. Etter en flippa. Hvis han ikke blokker, så risikerer han å dø. For infekt kan jo vinne ut av ikke noe. Særlig med Becoming Men, så den type kort. Ja. Kommer det nå tilsynelatende ingen blocks her, fordi at Madland er klar over muligheten for både Pendlehaven og Groundswell her, og plutselig så har han ikke lenger noen ting in the ice. Nei, og der ser vi at Madland med en gang tar 5. 5 poison. Og han vet at motstanderen hans har en Spell Pierce. Ja, som Robert holder åpen her nå. Velger du ikke å committe Glistener Elf nummer 2? Det virker fornuftig. Ja. Den gjør ikke så mye mer på klokka oss nå. Der ser vi et av de spicy-kortene Thomas Madland spiller med i dag. Han spiller 2 Shadow of Doubt i main. Jeg liker det. Det er koselig, altså. Koselig for Thomas, ikke så koselig for Thomas. Vi får se om han klarer å snagge et fetchland eller noe. Det er drømmen, det. Det er drømmen. Mm. Cantrip land destruction, mer eller mindre. Stifle med cantrip? Ja.
Det er fint. Det er koselig. Ser ut som en blossoming defense av toppen for Robert. Det er jo en av nykommerne nå fra Kaladesh. Han har det, han har ikke flere med pump. Så hvis Thomas ikke blokker, så kan han sette den på 9 infekt. Pendlehaven pluss blossoming defense. Ja. Det burde være nok til 9. Ja, men det er ikke 10. 9 er ikke 10. 1 er ikke 0. Og hvis Thomas tar den traden og flipper Thing in the Ice neste runde, så er Robert obliged til å blokke fremover. Robert har tatt en del skade fra Gitaxian Probe og Fetch Shock her, så han er, han er bare på 12 liv. Og igjen så må Thomas nå... det er ikke en enkel vurdering nødvendigvis dette her. Det er ikke det. Han lette ga. Da tror jeg han går til 9 infekt. Velger å holde Blossoming Defense, da går han bare til 7. Ja, det har ikke noe forskjell i og med at han har Blossoming Defense til neste runde. Liker du å spille Glistener for nummer 2 nå? Jeg tror du bare gjør det. Her kommer det nå enda en post-combat Vapor Snag. Ja, nå er spørsmålet om Robert har sagt go. Eller ikke. Om vi er på endstep eller i second main? Ja. Ja. Thomas er såpass rutinert at jeg tror ikke han vil spille den i second main. Nei, det tror jeg heller ikke. Jeg tror det ser definitivt ut til å ha vært på endsteppet. Ja. Og det er veldig riktig av Thomas å ikke tukle for mye med combat. Det er veldig farlig når man spiller mot infekt. Særlig når de spiller Vines of Westwood og nå da nye Blossoming Defense som gir Hexproof. Det skal man være veldig forsiktig med. Nå har han ikke en cantrip eller noe. Apropos Vines, der trakk Robert en Vines. Det hjelper ikke mot Thing in the Ice. Det gjør dessverre ikke det, altså. Men... Fire mana oppe hos, hos Thomas. Har Thomas en mana interaction? For det kommer Psionic Blast. Den gjør da 4 skade til en player eller et creature, og 2 skade til kontrolløren av spillet, som er altså da Thomas. Altså Thomas, ja. Et kort vi ikke ser mye av i Modern. Absolutt ikke. Nei. Så det han truer med nå, det er 4 skade på Robert. Sett den ned til 7. Flip thing og slå. Vet jo nå at han spiller inn i en spellpierce her. Det vet han. Det kommer ikke som noen overraskelse. Nei, og jeg tror det er ok at han flippet Thing in the Ice. Ja. Og vil ga til sin tur og slå. Og i så fall så har han plutselig da Glistener Elf på en Chump Lock Duty. Har også nå en Vapor Snag på hånda her. Ja. Så dette ser veldig bra ut. Det Thomas ser på nå er jo at Robert sikkert kommer til å committe begge Glistener Elves til bordet. Det tror jeg han er nødt til. Jeg tror han er nødt til å ha en til blokk og slå tilbake med. Og igjen å true Lethal med også, med en pump. Men problemet er jo da at Thomas har interaksjonen i Vapor Snag. Men Robert har da Vines. Ja. Så dette blir et sjakkspill frem og tilbake, og... Det ene på toppen av det andre. Det spørsmålet da er jo om Thomas har en ekstra interaction-spill. Ja. Han trenger ikke noe, han har en remand. En remand gjør det kanskje ikke. Ja, eller han kan ta Snapcaster Psionic Blast. Også en god mulighet. Og det holder. Det er Mono Blood Elver som tar det første gamet her. Det er... Det enkle er ofte det beste. Enkle er ofte det beste, og det er mye islands, så det vet jeg du setter pris på. Det setter pris på. Det er litt flere islands, eller jeg liker å spille, men blått er fint. Blått er flott. Det er det de sier. Det er 1-0 til Madland. Vi skal få oppdatert statistikken her, og i mellomtiden så skal vi kikke på sideboardene til gutta. Vi kan starte med Robert. Han spiller en Apostle's Blessing, 2 Dismember, en Dispel, en Dryad Arbor, 2 Grafdigger's Cage, 2 Nature's Claim, en Spell Pierce, 3 Twisted Image og 2 Wild Defiance. Ja, er det noe som skiller seg voldsomt ut her da? Jeg tror vel fort du... Jeg liker Dismember. Fort du tar en Dismember, ja. Ja, for å kunne ta Thing in the Ice. Jeg tror også du tar inn... Du kan ta inn Dispel.
Ja. Men ellers så vet jeg ikke hvor mye det er. Jeg vet heller ikke hvor mye Robert føler at han fikk sett av Madlands tech. Nei. Det er klart, når du ser Vapersnag, så tenker du jo mer tempo enn kontroll. Du tenker mer i retning delver enn Ja. i retning Kanskje, kanskje han vil ta en twisted image for å ta thing in the ice. Ja, det er også en mulighet. Interessant. Det kan godt tenkes at det er også en måte å svare dem på. Ja. Nå har jeg ikke sett de andre tusenene her. Nei, han har ikke det. Vet du hvilke kort jeg savner forresten i Madlands liste? En viss ninja. Ninja of the Deep Hours. Ja. Ja, nei, hadde vi spilt poker, så kanskje. Kanskje. Madland er jo stor Pauper-fan, men det er ikke det jeg får med til i dag. Han har et eget sideboard han jobber med. Er det en Jace-spilleren. To Hibernation, to Threads of Disloyalty, tre Hercules Recall, to Geist of St. Craft, to Redirect, to Commandeer og en Vedalken Shackles. Så vi er ikke helt monoblå. Vi er ikke helt monoblå, vi har en hvit splash. Ja. Vet du hva jeg liker skikkelig godt i den leste eller det sideboardet? Hibernations. Hibernation er fantastisk. Det kortet både håper og tror jeg vi får se her. Det tror jeg. Ja. Ellers så gjør kortas mer eller mindre det samme som det man har i main. Det kan hende man vil ta ut noe sånt som Shadow Doubts. Jeg tror ikke dette er matchupen hvor de skinner, altså. Nei, De jeg tror ikke det. Så kanskje ta ut Shadow Doubts, ta inn Shackles eller noe lignende Jeg for liker å Shackles veldig godt. Det er jo altså å sitte og bare stjele infektdyra til Robert, det er Ja, jo hvorfor vil du ikke spille Mirror? Hvis jeg sier det nå med en gang, hvis Thomas Madland vinner på infektskade, Ja. så er det mulig at jeg må danse litt på kamera etterpå, altså. Det tror jeg du skal. Det. Jeg har spilt mye Reanimator i Legacy, Ja. og jeg brukte å kalle Infect-matchupen min for Mirror, for planen var at jeg bare skulle ga Ellersnorn, og så reanimate en Infector og slå ham i hjel med den. Geir Magne Flyum, The Legacy Menace. Skal vi se, vi setter over til bordet igjen, vi tenker jeg. Skal vi se. Her har vi gutta. Robert til høyre i bildet er ned et game mot Thomas Madland. Ser på 7 kort, Becomimens, Vines of Vastwood, Blighted Agent og tre land i hvert fall, og et mystery kort. Jeg tror det er ok. Ja. Spørs hvor mye han forventa Vapersnags og sånne ting. Han så jo Vapersnag i gamet. Han har trusselen, han har litt pump og litt beskyttelse, Ja. og han har manaen til å kaste det. Jeg tror det er akkurat der han vil være. Nå har vi ikke skytt Thomas Madland, så Nei, den ser blå ut. det ser blått ut. I hvert fall én island, og der kommer den. Ja. Zero Mission Ser er den, ser åpninga den. nå. Det er helt ok. Og Robert bare sier ja, jeg fetcher litt, det er mens du Ja. driver og spiller Zero Mission. Det her er nok rett og slett bare en shortcut. Ja, det er At de vil spare litt tid. ikke noe stor hemmelighet at Robert sikkert er på jakt etter en breathing pool, ikke Nei. sant? Så dette er ikke noe å lage noe leven om. Så ser vi nok tur 2 Blighted Agent. Ja. Virker som å være et ganske rett frem play fra Roberts side. Might of Old Crossa er drawn. Det begynner å se skummelt ut, dette her. Du forventer jo kanskje ikke så mye pur, ren removal fra Madland, så jeg tror du bare committer trusselen din her, men Robert tenker Ja, Nei, han gjør ikke Robert det, altså. tenker seg om her og tenker at kanskje det er et eller annet jeg burde tenke på, sånn at jeg kan Ja. holde Vines oppe mens jeg har agent i bordet. Og da utnytter Thomas muligheten, vet du, til å spille en thing in the ice. Ja. Men det Robert kommer til å gjøre nå, er at han kommer til å få lagt Blighted Agent, og han kommer til å ha Vines til å beskytte den mot target av spells. Men igjen så er det da, dette er et thing in the ice. Den targeter ikke. Ja, men tror du han får lagt den? Det Thomas Madland spiller, er en Disrupting Shoal. Har han skjold på hånda? Jeg vet ikke. Men hvis han har Ah. det, så er det ikke Ja, sikkert at nei. han får spille Blighted Agent her. Hvem sa at vi ikke hadde Force of Will i Modern? Ja. Catacombs, Might of Old Crossa, Double Vines of Vastwood, Becomimens og Blighted Agent på hånda til Robert. Det skal skrives litt. Ja. Thomas har gjort forberedelsene og tok ikke med seg egen penn. Unnskyld, kan jeg låne pennen din? Det er litt ekstra Rubens, tenker jeg vi sier. Det er god stil. Alltid en dårlig følelse hvis du taper en match på en GP, og så må motstander be om å få låne pennen din for å signere matchslippen.
Se der, ja. Men hyggelige kare begge to, så jeg regner med at de tar det med et smil her. Madland trekker. Altså, jeg ser Thomas har en remind, så han har i hvert fall pitch-spilling til en eventuell disrupting show. Ja. Men jeg har ikke skytt om en hard skjold på han da. Madland har lagt hånda sin ned på bordet, litt sånn typisk, jeg skal ikke gjøre noe jeg. Det... Ja. Kan vi får se da om det tilfellig, om man kan, eller om man kanskje next-leveler Robert litt grann her. Ja, for jeg har ikke skytt noen counter-spill i handen til Robert. Nei. Så hvis han har skjold nå, Madland så jo, fikk han å probe hånda til Nei, den gikk rett inn igjen da. Ja, nei, men da får det være. Vilpesnack på hånda til Thomas, men han kjenner jo nå da til beskyttelsespillene til Robert. Mm. Så han skal bare tvinge ut en av dem med en gang. Ja, det tror jeg rett. Og jeg tror han bare skal... Ja, altså, han skal bare ha triggeren sin også. Det spørsmål om han får den. Det var en liten delay der, men jeg vil anta at... Skal vi se? Skjøysen bare går via. Kanskje Thomas sier triggeren på stack og... Ja, nå det er key priority. Ja. Han skal bare flippe tingene. Nå er jeg ikke med på hva som skjer. Jo, nei, han legger tre Vapersnags på stacken, og skal først bare forsvinner den, og så fissler nå disse to, men han har jo da kastet nok spells til å bare flippe ting. Han skal bare ha klokka han inn, og nå er du en tur unna å bare være i jumplock-modus. Og han spiste nå nettopp en vines fra hånda hans også. Skal vi se. Robert har ikke så mye valg. Han må bare spille Blighted Agent ut igjen. Ja. Men han har nå fire, seks. Han har nok. Ja, dette er litt sånn. Ja, jeg er usikker på om jeg er enig i den linjen fra Thomas. Ja, det er aggressivt spill. Har han interaksjon for Blighted Agent? Det er spørsmålet. Han har kunnet ha gjort det som å playe senere, etter han har fått ut noe av pumpspilling til Robert. I et eventuelt attack-step. Robert går for blokken her, faktisk. Spørs om han skal prøve å ite dyret. Det ser sånn ut. 3. Become immense. 9. 9. Remand på become immense. Det blir ikke verre enn det. Ok, så det er en 3-3. Ja. Horror får 3 minus 1 counter på seg. Så det er en 4 i power. Ja, en 4-6. Det er 2 turer, det er jo. Det er 2 turslokk. Inkmoth av toppen, veldig bra for Robert. Mm. Dette er faktisk ikke over, altså. Det er ikke det. Det er en pass, og så går den ned til 3. Med minne da Thomas har Sionic Blast igjen. Ja. Så får Robert en mulighet. Mhm. Har nok pumpet en gang her da. Men man bruker en mana på å aktivere Inkmoth. Så har han 2 mana oppe i hvert fall, og så har han kanskje et land drop også. Han har Might of Old. Så Robert er på defensiven han. Han er det. Så en Vines. Kicker en Vines? Ja, det er 5. Det er nok det at du gitt den, men... Nok en remand for Thomas. Dette er ganske brutalt. Og en 3-5. Ja. Han har fått redusert klokka til 3 turer. Det har han, men han har også mistet et par trusler. Tilbake til 2 turer. Og der har vi delver, ja. Trekker Groundswell av toppen. Har nå ingen dyr, dessverre. Nei. Så nå tror jeg... Trigger på Delver. Ingen reveal. Nei, den flippa jo så klart ikke i Modern. Nei, det finnes ikke en flippa Delver i Modern. Alle er i Legacy. Ja. Robert til 3. Så, lær om Robert nå trekker et creature, og Delver flippa, så har han Thomas Lethal i bordet. Mm. Han har til med en klikk til å beskytte seg hvis det Robert skal finne på nå. Ja.
nickes litt anerkjennende av Robert her, at det her ser, ser ikke lovende ut. Blighted Agent av toppen. Så han har en jump på... Nei, det holder jo ikke det, for der kommer klikk. Ja, det... Target die, og det holder, sier Robert, 2-0 til Thomas Madland på Monoblow Devil. Han er 4-0. Han er 4-0. Rett inn i topp 8. Han kan dobbeldraw inn i topp 8. Det er moro, altså, når det kommer noe litt ut fra sidelinjene, monoblad elver, med solid manabase, tror jeg ikke du får. Jeg tror ikke det. Nei. Det, han har... En hel haug med islands, også noen fetches, og en liten prairie stream bare for vitspørsmål. En prairie stream, to muta vårt, og resten er blått. Ja. Og blått, det er flott. Det er manabase etter min smak. Ja, vi setter tilbake til kommentatorbua. Lars Petter Radik og Geir Magne Flum, vi er over halvveis i dagens Swiss. Runde 4 er i mål, og vi kommer tilbake med runde 5 ganske snart. Så det er, heng med.